Slutt på dagens trim. Nå skal vi få høre Donna Donna av Sholom og Sheldon Sekunda. Og hun som skal framføre det, det er Mathilde Ruud som skal synge for oss. Og igjen, for siste gang i dag, Liv Særheim på piano. Denne sangen handler om en kalv som skal bli slaktet. Og så ser han opp på himmelen, så ser han en fugl, og så ønsker han at han har vinger så han bare kan fly vekk.